Jeg setter på en sang hvis han ikke svarer. Jan Fredrik? Ja? Er han der idolkuken Jan Fredrik? For at det som er greia, Jan Fredrik, var at det var liksom for en 7-8 år siden en fyr som heter Thomas, som har rødt hår, møtte på Idol, ikke sant? Jeg har ikke tid til å snakke om hva som skjedde. Som, og det ligger på YouTube i dag, Jan Fredrik, skjønner du? For at du prøvde, det ligger på YouTube i dag, skjønner du? For at folk er der ute og hetser i dag på grunn av deg. Kan du også si til deg? Hæ? For du fortalte at det var en talentlig liten drittunge som skrev seg til helvete. Og jeg forteller deg at du er en talentlig liten drittunge som skrev seg til helvete. Jeg får purte fett ord da.